Yeah, I need to go.
Vi har rødvin. Det er vin som har flyttet. Joachim Skalta. En av korur og røyket. Karl Skalta. Yeah.
604-4, Even Augusta. Og da Haugaland. Den 17. Thank you.
Det er godt at gå og bare lidt kærlighedserklæring i bunden der. Klar for å være med på sin egen post, Oles plass. Vi skal nå... Vi får et knalloppgjør her. Og det Bakken. Det det Bøh. Her er Bøh. Bakken. Lite hold, tøyt oppe. Mot til Olsen. Thank you.
Fulton Larsen som har tredje, Eidal Trøgstad har fjerde, Sigurd Grønnen har femte. Ja, det får ikke snart feil til å komme til Jansson.
Der har bare det siste meter av nå. Hvor Erik Strand. Og en av indre utstrøkkel avdeling Eifar Motorsport. Vi gratulerer med fin finalfinale seier. Andre plassen gikk til Trondi Kalsen. Tredje plassen til Bjørn Porten Larsen. Fjerde plassen til Lundransen. Femte plassen til Rikard Beidahl Trøgstad. Herlig A-finale. Som at vi sitter ut av Tannbakker. Dag og Svartro. Og vi i dag. Som at vi sitter ut av. Vi har funnet en ny lov om ikke for. Og vi skal ha en ny lov om ikke for. Vi har Og det er Daniel Plugget.
Der er Megersund, der er Rud, der er andre guttene fra Vikedal Fjelland. Thank you.
med Mossa. Gunnar Kvalde med sin titel.
Sofie Rauma. Vi har Rødbag også. Så tar man på sikkert at han makker ut. Da går Svartro.
Thank you.
Yeah.
Hvor ikke her, men så får han kamp der av... Her blir det nye kamp. Og det er det vi gjør, noen gøttene i livet. Klar for å være med på sin egen post, Oles plass. Vi skal nå... Vi får et knalloppgjør her. Og det Bakken. Det det Bøh. Her er Bøh. Bakken. Lite hold, tøyt oppe. Bøh. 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 Nimrofa, Holdemek.
Thank you.
Det er Sigbjørn Porten Larsen som har tredje, Eidal Trøgstad har fjerde, Sigbjørn Porten har femte. Ja, det får ikke snart fjerde til å komme til Kjansson. Thor Erik Strand, Ronny Karlsson, Vindrun av B, Sigbjørn Torten Larsen.